Min landsby ligger der, helt oppe ved foten av fjellene. Vi er ca. 300 mennesker. De fleste er bønder. Vi er heldige, for vi har en naturlig kilde. Macuero betyr kilde. Stedet er oppkalt etter den. Alle familiene tar klesvasken og oppvasken her. Hos oss er det kvinnearbeid. Nå er skolen lukket, for vi har ferie. I ferien kan man tjene penger hvis en finner arbeid. Vi må betale for skolen selv. Vi må kjøpe vår egen skoleuniform, bøker og blyanter. Jeg kan godt vise dere hvor Zambia ligger. Her er et kart over Afrika. Og her er Zambia. Like ved skolen ligger kirken. Det der er kvinnekoret. De øver sammen en gang i uka. De fleste i Macuero har en maisåker. Det er akkurat nå maisen er moden og skal høstes. Maiskolbene blir plukket her ute på markene, og etterpå blir de kjørt hjem i en oksekjerre. Den damen har to sønner som hjelper henne, så hun har ikke bruk for meg. Jeg håper jeg kan finne noe arbeid, for jeg må jo betale skolepengene mine selv. Dorothy har tre småjenter, så hun har bruk for en som kan jobbe raskere. Når jeg har fylt den kurven, har jeg tjent 1000 kwacha. Det er nesten 2 kroner. Amai! Hva var det vi avtalte? 1000 kwacha. Har du mer arbeid til meg? Nei. Da skal jeg prøve møllen. Kanskje er det noen her som har bruk for hjelp? Skal jeg hjelpe deg å bære? Hallo.
Jeg vet hva moren min vil bli glad for. Et såpestykke koster 300 kwacha. Jobber du også for å få skolepenger? Nei, faren og moren min skal ha pengene. Har du ikke lyst til å gå på skole? Jo. Jeg har kjøpt såpe til moren min. Resten av det jeg har tjent til skolepenger. Soy kommer seg nok ikke på skolen mer. Det sånn det ofte går. Det jentene som først blir tatt ut av skolen hvis det ikke nok penger. Vi spiller masse fotball, og vi lager ballene selv. Vi bruker det vi har. Jeg skal se om medisinmannen kan hjelpe meg. Det gjør vondt hele tiden. Kan du se på foten min? Det skjedde noe da jeg spilte fotball. Han bruker et muslingskall og lytter seg til hva som i veien. Jeg gir deg noen snitt, og så smører jeg medisinen inn, så går smerten vekk. Nå håper jeg det går over. Dette ikke bra. Jeg kan jo ikke gjøre det jeg har lyst til. Det gjør vondt fortsatt. På klinikken sa de at jeg måtte gipse, for tåa brukket. Det er jo så mye man kunne ha gjort nå. Mannen hugger ned palmebladene. Vi bruker det midterste bladet til fletting. Det sjelden vi kjøper ting. For det meste bruker vi det vi har rundt oss. Vi lager en kurv til maiskolbene. Kurven skal være et tørt og sikkert sted for mus og andre dyr. Til slutt skal den settes på påler, og så legger vi stråtak på. Da kan vi lage mel av kolbene etter hvert som vi har bruk for det. Hvis jeg ikke hadde vært skadet, hadde jeg greid det arbeidet der. Vi kaller kurven en koke. Når de gamle for dårlige, lager vi nye. Av og til forteller bestefar om gamle dager i Makuero.
om den gangen det fortsatt var mange store og ville dyr her. Det det ikke mer. De ville ikke være så tett på mennesker. Mye av bushen hugget ned og blitt i åkrer. Og så finner dyrene andre steder å leve. Vi har skutt mange av dem fordi de var farlige for mennesker. Vi har en gammel mann i Makuero som skjøt seg selv i benet da han slåss med en løve. Vi kan se arret. Selv om de er farlige, kunne det vært spennende å se noen av dem en gang. Mange av oss tilhører den stammen som heter Ngoni. For lenge siden kom de første Ngoniene til Zambia fra Sør-Afrika. Og når de danser og synger, er det for å minnes forfedrene og den måten de levde på som krigere og jegere. Selv om jeg kjenner alle, er det liksom som de er litt ugjenkjennelige når de har kledd seg ut sånn. Akkurat som forfedrene er det noen som har en kastekølle og et skjold av dyreskinn. Det skal helst være mange forskjellige dyreskinn i draktene. Det er skinn fra små rovdyr, for eksempel mungo, og fra gepard og leopard. Jeg har en onkel som jobber i en nasjonalpark med massevis av dyr. Men det er så langt vekk at man må kjøre bil. Jeg tror aldri at jeg kommer dit. Hver kveld lager moren min maisgrøt, en chima. Da er vi så sultne alle sammen at vi bare venter på at den skal bli ferdig. Sukkerrør er deilig å tygge på mens man venter på mat. En chima skal være veldig tykk. Og så må man passe på at grøten verken er for varm eller for kald. Moren min spiser med jentene, og faren min spiser sammen med oss gutter. Jeg skulle ønske jeg snart kunne noe annet enn å humpe rundt på foten, eller bare sitte og glo. Det er sjelden vi ser biler i Makuero. Det er noen få voksne som har sykkel. Ingen har bil. Hvor skal du, Jakobe? Jeg skal kjøre bil. Dette er en bil som hører til der onkelen min arbeider. Sjåføren hadde et ærend i Makuero. Så, mwendo kaona mwanume wa anaroma? Ni moko ndwela? Ok. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle få oppleve. Å komme ut og kjøre en lang tur i en bil. Nesten 2 timer tar det. Hallo, Marume. Hallo. Onkelen min, Nelson, vil gjerne vite hvordan familien har det der hjemme. Om vi har begynt å høste maisen. Det er lenge siden vi har sett hverandre. Inne på stasjonen har de dyr i sprit. Denne ufødte elefantungen fant de magen på en hundelefant som var skutt. Det er mange som ikke liker elefantene, for de ødelegger åkrene når de tramper over dem. Da spiser de alt som vokser der. Onkelen min kjenner alle dyrene i parken,
Og han kommer her hver dag. Det er vannbukken. En hann og en hund. Med den lyse ringen i rumpa. Sebraene liker best å spise gress. Egentlig får man ikke lov å gå ut av bilen når man er på besøk i parken. Det kan være farlig. Det er bare fordi onkel arbeider her at vi kan gjøre det. Impala. Jeg har aldri smakt impala-kjøtt, men de sier det er kjempegodt. Impala-hundene holder sammen i store grupper. Av og til kommer en hann på besøk i flokken for å finne en hund å pare seg med. Det er lett å se forskjell på hanner og hunder. Det er hannene som har de flotte, krokete hornene. Det er også mange vortesvin i parken. Det er nyttig å ha fuglene på besøk, for de spiser lopper og lus og parasitter som sitter i pelsen og i huden. Dette ser ut til å være en hund. Den har ikke så store vorter på hodet som hannene har. Nedover ryggen er det en manke med lange hår. De stritter hvis vortesvinene blir sinte. Og så stikker de alltid halen rett i værs når de løper. Det kan være vanskelig å finne de store kattedyrene. Men elefantene er det mange av, og de er lette å få øye på. De har bruk for enormt mye mat hver dag. Og de spiser både gress og greiner. Og noen ganger blir trærne helt ødelagt fordi de gnager barken av. Onkelen min må også gjøre kontorarbeid. Hils så mye til alle hjemme, sier onkel Nelson. Det er ikke mange i landsbyen som har vært så langt vekk hjemmefra. Og jeg vet ikke om jeg får oppleve det igjen heller. Onkelen min har gått på skole i mange år. Det vil jeg også forsøke å gjøre. Nå er det jeg som kan fortelle de andre noe. Om alle de dyrene jeg har sett. Om forskjellen på impala-hunder og impala-hanner. Om hvor store elefantene er i virkeligheten. Om hvordan det ser ut der de ville dyrene lever. Så snart foten min er bra igjen, skal jeg i hvert fall ut og spille fotball. Det er en stund igjen, men i mellomtiden har jeg funnet noe arbeid der jeg kan sitte og jobbe. Jeg er ganske god til å sy matter av bambus. Det er hardt for fingrene, men jeg klarer det. Og nå greier jeg likevel å tjene litt penger før jeg skal på skolen igjen.